Når vi skal gjøre en squat clean, så gjør vi nesten akkurat det samme som det vi gjorde på en hang squat clean på nivå 2. Men denne gangen så skal stangen begynne på bakken. Så Håkon tar første grepet sitt. Og startposisjonen her er nesten som i en markløft, men i stedet for å ha knærne bak og rumpa høyt, som en vanlig markløft, bare vis det. Som en vanlig markløft, så vil vi senke rumpa litt i rad, presse brystet opp. Og herifra så er det bare en helt rolig bevegelse opp til kneet. Og her er vi jo samme posisjon som det vi var på hang squat clean. Og nå gjør vi akkurat det samme. Hopp, og ta imot, føre ned i frontbøy. Når vi har gjort det noen ganger og begynner å finne flyten med bevegelsen, så kan vi prøve å gjøre det uten stopp. Så fra bakken, helt rolig, hopp, ta imot og ned i frontbøy. Og en til i full tempo.